Jaså, ja, Herman. Du har fått såpass med abonnenter. Det vil jeg gjerne ha på besøk. Jeg burde kanskje ikke ha takket ja til sommerjobb her igjen. Det gikk jo så bra forrige gang. Men nå er det jo Victor som jobber her, så da går det nok bra. Hei, Herman. Hei, Victor. Ny stil? Hva er det? Det her? Jo nei, det her er mitt nye mobilveksel. Rent sølv. Ja, det er kanskje litt flashy, men jeg synes det er kult. Hva synes du? Ta den bort, du. Ok. Kom igjen, vi har ingen tid å miste. Vi skal ha et idémøte. Fortell meg, Herman, hva slags video er det du har lyst til å lage? Kom gjerne med forslag. Man kan jo lage veldig mye rart, men jeg så for meg en sånn at du sitter i en go-kart. Men hva med om vi bygger et tårn liksom av vannflasker, men vi har kun lov til å ta bottle flips? Ikke det, altså. Men hva med... Nei! Nei. Jeg tror jeg har et forslag. Det har jo blitt så stort på YouTube nå å sende inn DNA-et sitt for å finne ut hvor man stammer fra og sånne ting. Men jeg tenkte vi kunne gjøre vår egen vri på det. Hva om vi prøver å finne ut... blodtypene våre. Så vi tapper litt blod fra hverandre, og så smaker vi på det. Ja. Men det er ikke mulighet til å finne ut av hvilken blodtype man har ved å smake på det. Uansett, det er jo ingen som vil se på en sånn video. Vi må gjøre noe mye kulere og fetere. Vi kan få tak i en sånn fliskutter. Hva kan du kutte ut? Går det bra, eller, Victor? Du sikler. Nei, jeg tror nok vi må lage den videoen hvor vi tester blodet vårt. Nei, Victor, nå må du høre på meg! Ingen kommer til å se på den dritten der! Vi kan ikke lage det! Vi skal lage denne videoen! Den skal bli bra, og du skal lage den! Ja. Fint. Hva er det her for noe? Ikke! Slå på det lyset. Dyrevenn driver på med et ubetydelig prosjekt der de prøver å få en plante til å vokse like bra i sollys som i UV-stråler. Så det lyset der gir fra seg samme lyset som ei sol gjør. Og det kommer til å ødelegge alt studiolyset inn her. Nei, da skal jeg holde meg unna den lampa der. Fint. Hei, hva er det du driver med? Skal ta blodprøver, vel? Med en kniv? Kan du ikke bruke en sprøyte eller noe annet? Ikke være så pinglotta, Herman. Det er bare et lite kutt. Nei, det er jeg ikke med på.
Nå synes jeg du begynner å bli litt vanskelig å jobbe med, Herman. Ja, nå er det jeg som er vanskelig å jobbe med. Det er du som har sagt nei til alle ideene mine. Det er du som skriker og roper. Det er du som vil knivstikke meg. Det er du som... Du beit meg! Så det som 100 000 abonnenter smaker. Victor er en vampyr. Jeg er smittet. Google, hjelp meg. Har du blivit biten av en vampyr? Vad tråkigt. Från hälsning. Ja, det är mig. För att inte bli en vampyr så måste du träcka tänderna på vampyren som bet dig. Krossa tänderna i en skål och så krossa en vitlök och blanda det ihop. Så måste du ta en droppe av denna saften och droppa det i ditt öga. Detta måste ske innan solen har gått ned på samma dag som du har blivit biten. Men vampyren måste vara vid liv när du får droppan i ögat, annars fungerar det inte. Kom ihåg att vampyret håller inte silver, solljus och en trestaka i hjärtat kommer att döda dem. Om denna videon har hjälpt dig, gilla och... Lampa? Så det lyset där ger fra seg samma lyse som en sol gör. Sollys. Jeg sa du ikke skulle røre den lampa! Du trodde det var lur det nå! På tide å slå av lyset! Du ser kanskje ned på hendene dine og føttene dine, så har du tråder som er koblet opp til dette våpenet med en tresak i, som er siktet mot brystet ditt. Så for hver lille bevegelse du gjør med enten armene eller føttene dine, så vil dette våpenet bli avfyrt, og trestaken vil gå rett inn i hjertet ditt. Sorry, Victor. Du ga meg ikke annet valg. Det er for sent å kurere deg nå, Herman! Kom til den mørke siden, Herman. Vi har kjeks! Tida renner ut, Herman! Hold den! Hei.
Hei, Bea! Hei, hva skjer med stilen din da? Å, du Bea, jeg hører at du har fått 60 000 abonnenter! Mm. Så bra!